Nå har vi stått sammen med den fine pappfiguren her i lang tid, og endelig så kan jeg presentere den nye, flotte Volkswagen ID4. Det er et smykket kjøretøy. Bilen er jo helt fantastisk. Stor, kraftig bil. Fantastiske, fine detaljer i linjene. Felgene her på denne bilen er de på 21 tommer. ID4 kommer med IQ Light LED Matrix-lys. God plass, fantastisk komfort og stillhet. Bilen er kanonbra. Fantastisk skjerm, klart bilde. Speedometer som henger fast i rattstammen, så uansett hvordan jeg justerer det, så har jeg alltid det fritt i synet. Jeg har head-up display. Her er det rett og slett helt kanon. Og jeg kunne stått og pratet om den i en time. Men kom inn til oss på Gumpens Auto Vest, så kan du ikke prøve å ta og sitte i bilen og oppleve dette selv. For dette må oppleves.